Luna. Her er vi på tur midt på torget i Eskilstuna. Hurra! Ja, det er kjempefint her altså. Jeg er litt så forelsket i den byen her. Jeg skjønner ikke hvorfor, men sånn er det. Nå har jeg vært på nettverksmøte med BNI. Det var kjempemorsomt. Det var spennende. Jeg har vært vikar for en som er medlem der. Og BNI er jo et nettverkssystem hvor man møtes en gang i uka og ja, samarbeider. Fint for folk som driver eget selskap og nettverket. Blæ, blæ, blæ. Men det er sant altså. Det er kjempegøy, fordi at som nyinnflyttet Norrbagge til Eskilstuna, så er det jo greit å bli kjent og se hva som finnes. Og hvordan man skal gå frem i forskjellige saker. Nå har jeg nettopp vært på Skatteverket, prøver å få meg et svensk ID-kort, fordi at det finnes jo ikke noe som heter ID på bankkortet. Så jeg føler meg litt sånn statsløs nå. Jeg kan godt komme hit og jobbe, men foreløpig så kan jeg ikke betale noe skatt. Jeg har ikke fått i gang noen ting i forhold til myndighetene. Det tar tid. Ting tar tid. Så det er viktig å holde humøret oppe og møte mennesker som kan inspirere en. Ja. Og i dag har jeg møtt en dame som jobber med film, og som filmer, som lager historier, forteller historier gjennom film. Og det var veldig gøy. Hun kom bort til meg og sa, hei, deg har jeg sett på Facebook, og jeg har sett filmen din, og så morsomt, så gøy. Og det var kjempemorsomt, så hun heter Lotta. Og vi skal prate mer om hvordan vi kan kanskje gjøre noe sammen. Det skjer mye nå. I morgen tidlig så skal jeg på radioen og prate. Der har jeg blitt tipset av en av mine yogaelever som skal på radioen, eller har vært på radioen, og det er en stafettpinne da, som skal gis videre. Så da er det min tur i morgen tidlig å komme og prate på radioen. Da får jeg 5 minutter på svensk P4 og skal fortelle litt om meg selv, om hvorfor jeg flyttet til Sverige. Ja. Det kjenner jeg at jeg er litt nervøs for. For det er 6:15 om morgenen, så da er jeg litt sånn groggy fremdeles. Men samtidig så er det gøy å skulle være med på noe helt nytt. Det er jo helt galskap det jeg driver med. Bare gjør ting som jeg ikke har turt å gjøre før. Og det gjør jeg her i det fantastiske Eskilstuna. Jeg står midt på Fristadstorget og snurrer og prater, selv om det går masse mennesker rundt meg. De tenker at hun er gæren. Og det er helt greit. Her kan jeg være så gæren jeg vil, fordi at jeg er norsk. Det er ikke så mange nærmere her. Og så er det litt sånn eksotisk da. Nå går jeg ned til et punkt som heter Pinpoint. Og det er en dråpe som en kunstner har laget til torget. Og sånn ser det ut når en dråpe faller fra himmelen og treffer midt på torget Eskilstuna Pinpoint. Og hvis vi går helt nær, skal vi se om jeg klarer å få til dette her da, med kameraet mitt. Kommer helt nær, så er det et speilblankt flate. Og man kan se seg selv. Dette er Pinpoint. Og hva skjer? Denne dråpen her har ikke truffet bakken helt enda, så den har ikke sprukket. Og jeg har bestemt at når man tar på denne dråpen, så kan man sende ut det man ikke vil ha med seg videre i livet. Og så sendes det helt tilbake opp i universet. Og så kan det resirkuleres og sendes kanskje som noe annet nyttig til noen andre i stedet. Ja. Så det har blitt et sånt lite ikonisk senter for meg.
Nå ser folk veldig rart på meg og smiler. Så kanskje jeg skal avslutte snart. Jeg begynner å bli litt flau. Ja. Uansett, så har jeg bare lyst til å si hei. Liten stemningsrapport fra Eskilstuna. Jeg håper at du har en riktig fin dag, og at du koser deg, at du gjør noe fint for deg selv. Ta godt vare på deg selv, og pakk deg godt inn i noe varmt. Spis godt, og nyt livet. Så snakkes vi snart igjen. Ha det godt!